Camilla får catcalls fra jenter og gutter. Vi er fulle. Vi er fulle. Og jeg skjønner at det renner litt nå. Jeg vet ikke om det er blod. Deilig! God morgen. Nå så er det 5 minutter til jeg skal inn i et Skype-møte, og jeg ser at jeg må laste ned Skype Business, og det ser jeg nå. 5 minutter before the meeting. This is how I live my life. Du vil bli ledet gjennom. Ja, ja, jeg har dårlig tid. Fortsett, fortsett. Ja, ja, enig. Jeg skulle til å gi henne min vanlige Skype. Bli med i møte. Åpne for Skype Business. Jeg har bare brukt... Jeg klarer ikke å høre flere ting samtidig. Bli med som gjest. Det ser ut som du er den eneste. Den er grei. Ja, får jeg ikke brukt kamera? Ja, whatever. Det er 4 minutter. Hei, folkens. Jeg skal være alene hjemme, så å si hele uka. Jeg har en del jobb som jeg må gjøre, og jeg blir distrahert av å henge sammen med kjæresten min, så jeg er nødt til å ta litt avstand, så enkelt er det. Det som skjer nå er at jeg skal i et møte med en skole, som jeg kanskje skal gå på, men akkurat nå så er jeg bare inne i prosessen hvor jeg snakker med litt forskjellige rådgivere, og litt sånn for å finne ut om jeg er klar for det. Og så, klokka 12 om en time, så skal jeg ta og vipper. Og så skal jeg bare jobbe masse hjemme i dag. Og i morgen. Og på torsdag. Og på fredag. Og på lørdag. Men rekker jeg å løpe på do? Sånn, jeg rakk å gå på do. Nå er møtet ferdig. Og det var interessant. Nå så er klokken blitt 11.38. Og jeg skal løpe og ta litt vippel. Jeg har ikke spist frokost, så vet ikke helt om jeg har lyst til å ligge i stolen til Victoria og lage masse rumlelyder med magen. Men jeg rekker heller ikke å lage frokost før jeg drar. Det er derfor jeg hiver med den her. Og derfor har jeg fylt opp magen litt. En dag da Camilla var her for 4 måneder siden, så hadde hun med den her. De har kjøpt på Rema. Spicy thai-suppe. Og etter jeg smakte den suppa av henne, så ble jeg helt frelst. Beste suppa jeg smakt. Er det tydeligvis flere da, som synes det. Fordi den er jo utsolgt hele tiden. Så da jeg var på Rema sist, så hadde de faen med den. Og jeg ble så glad. Sånn her ser den ut. Jeg må nysse deg mens jeg måtte lyse. Yes, men jeg må få på meg noen sokker. Og så går vi! Nøkler, kort, maske må jeg ha. Altså, vi er sånn 1 år og 4 måneder inn i korona, eller et eller annet. Da får man gått til hurtigser. Og jeg er fremdeles sånn halvveis på etter butikken noen ganger, og bare... Åja, maske! Det burde jo nå være like enkelt å ha med seg maske som du har med nøklene dine, liksom. Ja, det var det. Kjøpt meg en dusk, var den ikke fin? Det hjelper faen ikke å stå i gangen og telle over om du har med deg alt. Når du ikke kommer på alt. Jenter har snus. Hvorfor er det sånn at alle de 90 år gamle damene skal på butikken samtidig når du har dårlig tid? Det er overalt. Invensjon! Ferdig! Nå skal jeg bare kjapt ut på Mac'en, kjøpe meg noen lunsj, hashtag frokost. Sånn, da har jeg fått kommet meg hjem. Super fornøyd med vippene som alltid. Jeg har jo brukt Victoria i, vet ikke jeg, 2 år eller noe. Og hvis du ser denne videoen her og bor i Oslo, så har jeg 20% hos henne hvis dere ønsker det. Og det er bare å nevne navnet mitt i bestillingen, eller når dere betaler, eller whatever, bare... Sånn at hun vet at du har hørt det fra meg da, så får du 20%. Nå så skal jeg se på... hva har jeg lyst til å se på? Kanskje jeg skal begynne på den Basic Bitch sesong 2? Altid når jeg er på Mac'en så kjøper jeg det samme. Og det er en dobbelt quarter pounder. Jeg snakket med mamma på telefonen for et par dager siden. Hun ser sikkert den i den her. Og da begge fangøller vi over quarter pounder. Og at vi begge synes at det er den beste burgeren. Pluss at jeg også har kjøpt chili cheese. Det er også noe jeg kjøper hver eneste gang jeg handler på Mac'en. Chili nuggets med hot chili dip og cheddar.
Hei, god morgen. Jeg glemte jo helt å fortsette å vlogge her om dagen. Det faktisk 2 dager siden. Men det var fordi at jeg sitter og jobber med et prosjekt som jeg ikke kan fortelle om helt enda. Så hadde jeg egentlig sendt kjæresten min av gårde. Eller jeg dro fra kjæresten min fordi jeg trengte å jobbe, som jeg sa. Men så ble jeg litt svak og bare, har du lyst til å sove her likevel? Så jeg filmet ikke. Nå er jeg alene i noen dager, og har fremdeles litt mer sånn private jobbing. Dere får snart vite hva det er. Jeg er supergira på å dele det. Så det er veldig mye jeg ikke kan filme der, derfor det blir litt fra hver dag. Men jeg har vært i et møte nå, i en times tid, og tenker at jeg vil lage meg frokost. Klokka er 11. Men jeg vet ikke hva jeg vil ha til frokost. Kjæresten min skriver, ikke legg deg igjen nå da, din sovegris. For jeg sa i går, han går til å legge meg etter møte. For det er sånn jeg pleier å gjøre, så møter jeg frokost klokka 12, så pleier jeg å legge meg etter møtet ferdig. Fordi at jeg er en sovegris, jeg liker å sove. I love to sleep. Men jeg må få rydda det kjøkkenet her også. Og så, ei, garamba. Jeg er så trøtt, jeg vil sove. Det er strålende sol ute, det er deilig. Deilig! Se som jeg har sovet, da ikke. Etter i sted så filmet jeg en video, og så ble den litt kortere enn jeg trodde. Så da tenkte jeg, vet du hva, da bare redigerer jeg den, og så publiserer jeg den. Så nå har jeg publisert video. Og nå er jeg så trøtt. Jeg har fremdeles ikke spist noe mer enn 2 brødskiver til frokost med reker og mayonnaise. Og jeg tenker at jeg begynner å bli sulten. Jeg synes jeg har vært ganske effektiv i dag, og jeg merker at jeg får lyst til å gjøre mer når jeg har sminke. Fordi når jeg har sminke, så napper jeg ikke like ofte, fordi jeg vil ikke kline masse sminke i senga, rett og slett. Men jeg skjønner at jeg holder på sånn, og jeg satt ned og redigerte, så var det sånn, hold på dubba. Ok, kan jeg seriøst bare forresten preache huden min i dag, til tross for at jeg har mensen. Jeg pleier å ha tidenes outbreaks når jeg har mensen, spesielt dagene før, da er det sånn, ok, nå har mensen rett rundt i hjørnet. Men altså, jeg sliter jo med en gammel aknehud fra før, så jeg har jo masse arr og sånn, men det er liksom ingen kviser. Jeg skal prøve Jonah Juice, og så har jeg denne Red Bullen. Jeg må slutte å drikke så mye Red Bull, men det er så gøy. Jeg elsker det brødet her til Jonah Juice. Det som suger er at jeg ikke har HBO, men kjæresten min har. Og han er ikke i Oslo nå. Greier at han har ikke noe brukende passord der. Han får det gjennom, eller han har det gjennom Telia eller noe sånt. Så jeg har ikke tilgang til å se den nye Friends-episoden. And I don't know what to do. Jeg må høre om noen har HBO. Skal jeg kjøpe HBO-abonnement for å se denne episoden? Skal jeg gidde det, liksom? For han har jo HBO, så jeg får det jo om et par dager, liksom. What to do? Hva skal jeg se på mens jeg spiser? Jeg vet at en kompis av meg har det, hvertfall. Men han har ikke jeg snakket med på en stund, så jeg kan jo ikke bare, hei, kan jeg låne HBO-en din? Og så skjønner man hvis jeg sier først, hei, hei, hvordan går det? Forresten, kan jeg låne HBO-en? Jeg kan ikke gjøre det. Victor, han er så søt, Victor. Han pleier å sende meg videoer når han og katten hans, Kion, går på tur. Og jeg blir så glad av det, fordi jeg elsker jo katter overalt på jord. Skulle jeg valgt meg et liv, så hadde det vært å liksom oppfostre masse gatekatter, og gjort de trygge og tamme, og det er jo sånn jeg egentlig vil leve livet mitt, men det går det jo ikke an å leve av. Pluss at kjæresten min er hundemenneske. Hallo! Noen timer senere. Jeg føler jo faen ikke at jeg filmer andre steder enn i senga. Men jeg har fått laget meg litt middag. Det er svinestek og oksestek. Og så er det fløtegratinert poteter. Det er veldig digg. Så ja, det er middagen. Og så sitter jeg og ser på Delete Me. Viaplay eller noe. Jeg synes den er bra. Den er litt rotete, men ellers så synes jeg den er bra. Altså, den øynesminken min er så mørk, og resten av fjeset mitt er så lyst, så jeg ser jo ut som en vaskebjørn, men det får bare være. Det er noen dager senere, og nå er vi på takterrassen til Tanje, sammen med Camilla. Fordi Camilla har endelig stått begge eksamener, eller vi vet ikke om det har stått den første da. Men den andre sto det i dag, hvertfall. Og det er jo supervarmt i Oslo nå, så alle er jo ute og bare slikker sol. Inkludert oss selv. Litt senere så skal vi ut og spise litt. Nå skal vi på
klara att spisa. Det är så koselig centrum nå. Sola steker. Camilla får catcalls från jenter och gutter. Jeg er jo verdens største amatør på vlogget, men jeg har ikke gjort det på kjempelenge. Nå har vi spist opp maten. Eller Camilla har ikke spist opp enda da. Men vi har jo hatt verdens beste utsikt her. Åh, nå ble det fint. Vi sitter på en restaurant som heter Seaport. Nå så er klokka 11 snart. Jeg er full. Linselusa. Jeg er full. Du er, vi er. Vi er fulle. Vi er fulle. Nå kommer kjæresten min snart for å hente oss. Og kjøre Camilla hjem, og vi skal til han. Så det blir ikke noe mer vlogging nå da. Men se så fint det er. Wow. Wow, så fint. Jeg skal aldri mer gå for en sånn mørk skygge på øynene ever again. Følg meg som en vaskebjørn. Sånn går det når du sminker deg. Lysen er veldig bright. Det er fordi det er uvant for deg, men det var ekstremt fint. Ja, men det sier venner. Det er sånn venner er leid inn for å si. Du vet at jeg er så ærlig. Ja, du er ærlig, men jeg har aldri hørt deg si et eneste vondt ord om meg. Så hvor ærlig du er, det vet jeg. Så gjør noe vondt, Anne. Og det er så strenge regler på alkohol på restauranter. Så det var sånn 5 eller 6 forskjellige servitører som bare husk at alkoholen skal dukke fra bordet 22:30. Ikke bare alkohol. Det er 5 minutter igjen. Men også soloen min. Lyden ødelegger. Det fine her. Ta helt av. Ja. Greia er jo at jeg har mensen nå. Vi har mensen samtidig forresten. Er egentlig en mellomblødning, men mellomblødningen min er som en mensen. Det er en lang historie. Ok. Men, jeg har ikke skiftet OB på sikkert 12 timer. Du vet det. Så i sted når jeg var på do, så var det nesten sånn datt ut. Og jeg kjenner at det renner litt nå. Jeg vet ikke om det er blod. Ja, gjør det der igjen. Nei, jeg vet jo det. Altså, det meste man skal ha det er 8 timer. Helst ikke det engang. Nei, jeg vet. Og jeg har heller ikke Ove hos kjæresten min. Så vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Det finner vi ut da. Er det full eller? Er det full eller? Jeg er faktisk full. Er det full eller? Oi, der var det noen dager senere. Herregud, jeg vet ikke helt hva den vloggen her har blitt for nå. Den har egentlig bare blitt en vlogg hvor jeg bare tar opp kameraen når jeg føler for det. Og vlogger litt for dere. Så nå har det jo vært litt dager til og fra. Jeg har blant annet farget håret. Jeg var hos Jenny i går og farget håret mitt. Jenny er, tror jeg, den hyggeligste personen jeg noensinne har møtt. Hun er så søt, og hun er veldig sånn ydmyk og veldig sånn, er vannet godt nok, er vannet varmt nok, er vannet kaldt? Men hele tiden liksom, hun er så søt, alltid så morsom historier å fortelle, og hun, ja. Sånn sett, bortsett fra at hun er verdens hyggeligste jente, så er hun også utrolig flink med farger. Så nå har jeg farget håret igjen, sånn at nå har vi på en måte tatt det litt mer sånn knæsjt. Hva er vanligvis? Ville ha hatt da. Så jeg er dritfornøyd. Så nå er jeg heimatt igjen. Jeg har sovet hos kjæresten min i natt, og jeg dro hit fordi jeg tenkte jeg skulle spille inn en under dyna. Og så i kveld skal jeg og han spille minigolf. Men jeg kan jo kanskje først starte med å rydde det kjøkket der da. Først skulle jeg begynne å rydde rommet når jeg kom hjem. Og så kom jeg på, ja, men jeg må jo først sette kameraet mitt til lading, det andre kameraet som jeg brukte å lage andre YouTube-videoer med. I det jeg lette etter laderen til det kameraet, så fant jeg det kameraet her og kom på at, åja, jeg driver egentlig og vlogger jeg på det kameraet her. Og nå så skal jeg begynne å rydde kjøkkenet. Det er sånn, kan jeg please få lov til å bare fullføre en ting, og så begynne på neste, fordi ellers så går ikke det her. Jeg er nødt til å lade kameraet, det er det jeg må gjøre først. Men som alt annet, så vet jeg jo ikke hvor jeg har laderen. Så den må man jo lete opp hver gang. Sånn, da har jeg funnet laderen, men nå finner jeg jo ikke batteriet da, som jeg skulle lade. Er det en ting som jeg virkelig begynner å mislike sterkt nå, på grunn av ADHD-en, så er det at jeg surrer. Og det har bare blitt verre og verre og verre og verre. Det blir, altså, det går ikke en dag hvor jeg ikke har peiling på hvor alt er. Det har ikke gått en dag på flere uker, og jeg forstår. Greier det at jeg har snakket med dere om at jeg driver på med et sånt prosjekt. I'm done with my project. Så flere av mine venner, inkludert mamma,
Og kjæresten min tror jo at jeg har blitt mer surrete nå fordi jeg mer sliten. Fordi at jeg mer stressa, fordi at jeg holder på å gå på en eller annen rand snart. Og det kan jo stemme. Der ligger batteriet. På gulvet. Så nå har jeg to rydd the kitchen. Jeg har fått litt klær fra Junkyard nå. Og jeg vet ikke om dere husker, men jeg har tatt mye bilder av en sånn grå tracksuit. Det er det man kaller det. Nei, det er ikke en tracksuit. Det er to deler. Og så har jeg nå endelig, eller nå har Junkyard endelig fått den her inn. I den fargen her, fordi det har stått sånn, kommer snart lenge, og jeg bare, I want it. Og jeg har jo selvfølgelig kode, som jeg skriver her. Fordi jeg husker jo aldri den koden. Eller jeg husker koden, jeg husker aldri hvor lenge den varer. Se hva jeg har kjøpt. En frysebag. Den kostet sånn 140 kroner på Clas Ohlson eller noe. Men jo, jeg skal lage meg frokost. Og siden jeg så kjæresten min at så var det der vi kjøpte brød i går. Og så skjærte han et par brødskiver til meg, så jeg fikk brød her mens jeg jobber. So cute! Og de var veldig tjukke da. Han var så stolt da når han lagde de brødskivene. Å, det var perfekte brødskiver. Jeg har alt for mye pålegg på. Men jeg, mange blir sånn kvalme av å ha på mye pålegg. Det er et veldig tjukt lag. But I don't care. It's my food. I buy my food. Then it's okay. Og så vil jeg ha meg ned som brødskjøk. Åh, hvorfor tar jeg med dere på dette? Det driter jo langt faen i hvordan jeg smører brødskjøkene mi, hva jeg har på, hva jeg liker best. Ja, ja. Det er vel derfor man har blitt en influencer da. Fordi man ikke har noe imot å drive og dele piss. For det er jo det de fleste gjør. Dele dritt. Og ting som ingen bryr seg om. Jeg har forresten kjøpt meg harddisk. Jeg er inne i mitt sjette år, tror jeg, som YouTuber, og har først nå skaffet seg harddisk. Så det var jo på tide. Jeg er forresten ferdig med Dead to Me, så nå har jeg begynt på Working Moms. Synes det er gøy? Synes det er kjempegøy? Ok, nå skal jeg spise. Klokka er nå 17.31, og jeg har sittet og redigert på den vloggen her som dere har sett på nå, frem til nå. Jeg tenker at fordi jeg skal ut om en time og møte kjæresten min, og så skal vi på den minigolf-graven. Så jeg tenker at jeg avslutter den vloggen her. Men gjerne si fra hvis dere vil ha flere sånne vlogger, og beklager om det ble rotete. Det er bare at livet mitt er rotete, og jeg glemmer og sånn og sånn. Jeg er ikke helt inne i den vlogge-greia enda, fordi det er lenge siden. Jeg er ikke så flink til det. Men hvis dere vil at jeg skal fortsette å vlogge, så gjerne skriv det. Vloggen mine var jo det folk likte best før, så jeg samler det jo. Og så snakkes vi bare i neste video. Det blir en under dyna. Den skal jeg få redigert sånn at den kommer ut tidlig neste uke. Mandag eller tirsdag. I love you guys. Vi snakkes i neste video.